Noen synes at det er veldig flott at det kom noen nye dyr på Akkarfjord. At det er bra at de er her, men de er skumle. Jeg synes ikke de er så skumle. Jeg synes de bare er søte. Det er det beste stedet jeg har vært. Fordi her kan man gjøre nesten hva man vil i naturen. De er jo veldig store. Men de er jo egentlig bare små babyer enda. Den kjempestore ungen. Rart at den fikk plass. Tenk når vi får en sånn. Vi trenger ikke hjelpe. Håper ikke det. Jeg gleder meg veldig til hvis vi får en kamelbaby.